Welcome to my chaos! Jeg har jo nå funnet ut at jeg... Vent litt. Jeg har snakket om det her om og om igjen, men jeg skal selge et sted. Jeg har nå tre boliger som jeg bor i. Det går ikke an. Ja, så jeg vet ikke, dere som har følt meg en stund, dere vet jo at jeg er en rydde organiseringsfreak. Jeg elsker cleanouts, jeg elsker å ha system som gjør at tiden min blir prioritert bra. Altså, jeg har et sted til alle tingene mine, så jeg aldri trenger å tenke på hvor ting ligger. Jeg har akkurat det jeg trenger å ha. Jeg har alltid også veldig varelageroversikt. Altså, det er ikke for mye havregrøt, eller for mye av noe i mine skuffer, skal jeg bare fortelle deg. Men siden jeg nå har hatt tre steder å bo, så føler jeg at jeg ikke har oversikt i det hele tatt, og det går ikke. Så jeg har ikke helt bestemt meg enda, men det er jo enten kontoret her i Skien, eller boligen min her som ryker. Og jeg tror det blir boligen. Men jeg er ikke helt sikker, men jeg tror det blir boligen. Og grunnen til det, altså jeg har sagt det så mange ganger før, og jeg kan si det igjen. Jeg har bodd her i snart 8 år. This place! Det er jo verdens koseligste sted, og jeg har verdens fineste uteplass. Stor terrasse, vi går rundt hele veien her. Verdens beste nabo, som jeg kommer til å være egentlig ganske heartbroken hvis jeg skal skilles fra. Men se bort ifra det, altså jeg tenker på det, tenk om naboen min flytter før meg. Det jeg skulle si er at da har jeg begynt å bare rydde og organisere, egentlig clean out av hele huset i tilfelle jeg kjører visninger her. Du vet aldri, plutselig så finner jeg ut at det, ja, selger i morgen. Og som dere ser, altså jeg har startet med kjøkkenet. Og dere vet, når dere har bodd et sted liksom så mange år, så er det litt å rydde ut, for å si det sånn. Men jeg har startet i skuffen her, så tenkte jeg, faen, det her burde jeg vlogge, for det hadde vært veldig gøy å dokumentere hvis jeg liksom, hei, tenk om jeg selger stedet mitt! Ok, så det her er det eneste jeg har gjort enn så lenge. Clean out, altså jeg må jo ha noe igjen, hvis du skjønner. Det her er ting jeg bruker. Så det her er kjekt. Matskuffen min. Den er kjekk, og her også har jeg ting som bare kan stå, så når jeg flyr frem og tilbake til Oslo, så gjør det ingenting om det her ligger. Derfor har jeg boksene mine her, organisert med mel og ting og havregryn, granola, den her skal oppi der når den er ferdig, chiafrø inni der, alt for å lage min favoritt Toro lasagne. Ja, den er ikke så glad i, men den har jeg nå. Spaghetti tacos, you know. Her er jeg også, se på det her liksom, det her er fra min første leilighet. Når jeg bodde på Borgestadholmen, når jeg var liten, jeg har ikke brukt den der til noe enda. Det der stod liksom oppi her. Nå har jeg jo også flyttet ganske mye bort til Oslo-leiligheten, for jeg hadde så jævlig mye servis. Og sånn fulle servis på en måte. Fordi at jeg hadde jo også, husker du at jeg hadde den leiligheten i 4 måneder i Oslo for 2 år siden eller noe? Når jeg var der, så hadde jeg jo også kjøpt inn ganske mye. Så nå er det det her som er igjen av serviset mitt her. Litt glass og sånt noe her. Men sånn som dette. Disse liksom. Du vet at jeg er en maksimalist, minimalist, for å si det sånn. Jeg elsker å ha alt rundt meg som jeg har lyst til å ha. Men jeg hater å ha for mye ting. Sånn som disse. Hvis jeg skal komme til å bruke de her én gang i året, så vil ikke jeg ha de. Samtidig kjøpte jeg de. Jeg tenkte, jævlig kjekt å ha suppe oppi. Når spiser jeg suppe? Egentlig ganske ofte, det tenker man. Men jeg spiser ikke suppe i de her. Ok, te. Kanskje man skal ha te oppi de her? Ja, det er 1 liter oppi hver av de her. Too much. Konklusjon, kvitt meg med de. Det som er da, når man først begynner å rydde sånn her, så er det jo ganske mye man skal kvitte seg med. Jeg må jo selge alt. Samme det, nå vet dere hva jeg tenker. Jeg tenker også at jeg da kommer mest sannsynlig til å kvitte meg med alt, og det er veldig digg å gjøre det her nå i ferien. For når alle andre har ferie, så har jeg litt slack, og jeg ser ut som et helvete. Så excuse that. Jeg er bleik, jeg har ikke tatt meg selv til den på mange uker. Men jeg vet at dere liker clean out. Også så tenkte jeg bare speeder opp prosessen litt, det er jo ikke så mye igjen nå. Jeg er ganske flink til å holde varelagret ned sånn generelt. Men jeg speeder opp prosessen, tar dere med litt på de forskjellige rommene. Ja, heng på! Take it away, take it away, feeling too good to me. Chilling all day, all in your space is where I wanna be. Here in this room, what did you do? I just can't get enough. Too caught up in your love. I've been fucking to forget. Og en ting, altså i min familie, det er veldig mange som har flyttet i det siste året, egentlig. Jeg har jo flyttet et par ganger, mamma og de har flyttet. Veldig mye endret seg på en måte for mamma og jeg når Sandy ble borte. For min del så har jo jeg bodd her på grunn av bikkja veldig mye, fordi at hun hadde hageplass. Jeg bodde veldig nærme mamma og de, for vi liksom delte jo en del ansvar når jeg reiste mye. Så det å kunne liksom sette Sandy der nede, og det at hun hadde all spacen sin her. Sandy var også ganske gammel, så hun hadde ikke likt endringen det på en måte ville vært.
Å flytte til en leilighet når hun er født og oppvokst her. Jeg ville ikke gi hun det stresset på en måte når hun var så trygg og liksom, ja, voksen og du skjønner hva jeg mener. Så grunnen til at alt det her har skjedd på veldig kort tid er jo fordi at Sandy ble borte. Rett og slett. Jeg kan nesten ikke snakke om det. Jeg blir jo lei meg hver gang. Jeg kødder ikke når jeg sier at jeg etter det skjedde, altså etter Sandy døde, så har ikke jeg vært meg selv liksom. Jeg tror sånn egentlig at jeg har vært litt deprimert. Jeg prøvde på en måte å være så realistisk jeg kunne med det, men altså jeg tenker på hun hver dag, nesten hele tiden, og jeg savner hun hele tiden. Så det også er litt sånn i det huset her, jeg har så mange epoker i livet. Og jeg har så mye både gode, men også jævlig dårlige minner her. Jeg har hatt jævlig mange dårlige forhold her. Jeg har hatt mye greier her. Jeg har også hatt helt nydelige stunder her med vennene mine. Og hele karrieren min på en måte her på YouTube har jo skjedd her. Men det er i hvert fall grunnen til at disse endringene har skjedd på veldig kort tid. Fordi at både for mamma og meg, mamma også har jo flyttet. Og det har jo gjort oss mye mer fri til å ta sånne valg. Ja, samme det. Det var bare en side note, men jeg fant noe her som jeg ikke har hjertet til å kutte meg med. Se! Og det er det som er så vanskelig med å flytte. Det her er Sandy sine vann- og matskoler. Som sagt så har jeg liksom ikke kommet. Jeg kommer ikke, nei. Jeg savner det så fælt. Hele tiden. Ja, sånn. Jeg vil ha det litt til. Livet, ass. Faen at ikke dyrene våre kunne bare levd for alltid. Her også er det jo så mye ræl. De her liksom. Jeg kommer sikkert aldri til å bruke de her igjen. Jeg husker ikke siste gang jeg brukte de, men de er sånn. Til juletider så pleier jeg å ha kakao i de her. Men jeg kan ikke ha et helt servis som tar opp så mye plass bare fordi jeg liker å ha kakao i de på en måte. Eller kan jeg? Kanskje jeg kan det? Og denne her fikk jeg når broren min og dama skulle fortelle at de var gravide. Og jeg skjønte ikke en dritt, og jeg hadde egentlig en ganske dårlig reaksjon jeg tenkte meg om, fordi at jeg skjønte det ikke. Jeg klarte liksom ikke å... Jeg trodde de hadde gitt feil til feil familiemedlem. Så jeg bare, oi, så koselig, jeg tror de har gitt feil. Jeg gjør meg ferdig her på kjøkkenet, det er egentlig ikke så mye igjen. Jeg skal bare sette inn og vaske litt sånne ting i vaskemaskinen. Og så har jeg litt andre rom vi også kan gå gjennom, for å si det sånn. Hele den skjenken her må gjennom. Åh, se her også. Masse klær som var på kontoret. Hele den skjenken her må jeg gå gjennom. Hele her må jeg gå gjennom. Vaskerommet. Åh, det merker jeg i Oslo, ass. Den dagen jeg har råd til å liksom bo i en stor leilighet i Oslo, det kommer til å være the day I... It's goals. Åh, det lukter godt her. Altså, jeg kjøpte den her fra H&M Home når jeg var i Oslo nå sist. Og det lukter sånne reine klær. Jeg elsker å ha den her inne på badet. Gråsona i mitt hjem er her. I fucking hate this room. Og det er fordi at jeg alltid her, jeg er veldig sjeldent, jeg har liksom sånne dager hvor jeg bare driter i alt, men når jeg driter i alt og bare stuer ting vekk, da er det stua inn her. Her er det alt, og inni her er det jakker overalt, og jeg burde jo hatt en egen sånn gang hvor jeg kunne liksom hatt ytterjakker og sånn. Akkurat nå så er det bare, det henger masse gamle jakker her. Masse gamle sko, litt sånn sus. Piss der nede, inni her, har ikke peiling. Jeg tenker jo egentlig at jeg skal bruke litt god tid på det her i helga, og kanskje også, det er lørdag i dag forresten, så kanskje i dag og i morgen. Jeg har en hel garasje, et helt loft. Lego, hele oppå. Kjøpte også påfyll av de her forresten. Det her er jo det beste jeg vet. Softener and scent booster og vaskesåpe. De to her, in combination, ta de på enten håndkle, sengetøy eller på alt det du eier og har. Nydelig fra Rituals. Take it away, take it away, feeling too good to me. Chilling all day, all in your space is where I wanna be. Here in this room, what did you do? Altså, jeg har så mye paraply som ikke funker. Det funket! Å nei! Er det her som er ulykke? Shit, ja. Vet du hva, jeg har ikke så mye flaks uansett, altså. Jeg elsker din søster, det er det beste jeg vet. Asking for help, but nothing seems to work for you.
Ingen skrålpause. All that I crave when you're away, nights are sleepless. Do we need space? Yeah, maybe you're brave, boy, you're my weakness. Når jeg går inn i skapet her, jeg vet at jeg er litt sånn in denial for sorg mange ganger. Bestemor. Bestemor og Sandy gikk bort på nesten samme tid. Det var helt grusomt, fy faen, korona var et helvete. Jeg hatet korona så jævlig. Det er masse koselige bilder. Oi! Se på det her! Herregud, så søte! Det her var Maria, Martine og jeg når vi gikk på videregående. Jeg tror det var første videregående. Se på det lange extensionet mitt. Søt! Herregud. Så søte vi var. Ja! Grete Marie og jeg. Ja. Broren min og jeg. Det her er morsomt. Morsomt og sørgelig. I need a little coffee break. Altså, klokka har blitt 10 over 10. Jeg har holdt på siden klokka 7 i dag til morgenen. Se hva jeg fant. Den her også. Herregud, for et luksusproblem. Den her lå i skapet. Never used. Altså, det er sånn re-gifting. Er det lov? Aner ikke hvem jeg har fått det her fra. Det jeg egentlig burde gjøre, er at jeg burde ha et sånn garasjesalg, eller noe sånt nå. I need some milk. Men akkurat det er jo også jævlig stress. Altså at jeg bare, kom igjen alle sammen, kom hit hjem til meg og ta det du skal ha. Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke om det er helt innenfor. Jeg vet ikke, jeg vet hvordan jeg skal gjøre det her. Det her er jo veldig spontant og veldig sånn der, la oss gjøre det, sånn som jeg alltid er. Så det er ingenting som er veldig planlagt. Det er aldri planlagt. Fy faen, vet du hva jeg gruer meg til? Beauty-rommet gruer jeg meg til. For det er ingen sted, altså det huset her ble bygd. It was custom made for my beauty room. Det som er, jeg har egentlig blitt en person som er mye flinkere nå til å bare ha det jeg bruker. Men jeg bruker veldig mye forskjellig, så jeg må ha veldig mye. Den tid, den sorg. Jeg tror kanskje jeg må dele det her opp i noen... Åh, se på det her. Oh, yes, this is perfection. Hvis jeg skal vlogge hele denne reisen, så tror jeg jeg må dele det opp litt i deler. Nå skal jeg bare kjappe meg litt og sitte litt og svare på mail. While I'm drinking my coffee. Åh, fy faen, jeg elsker kaffe. Kommer det en video? Nei, men det er sånn, herregud, når vi har... på min karriere, holdt jeg på å si. Jeg jobbet som assisterende butikksjef på Jack & Jones for mange år siden. Og da fant jeg en sånn her bok. Jeg hadde ikke råd til å kjøpe boka. Så på jobben der så skrev jeg ut hele boka i en mappe, altså side for side. Og jeg kopierte, altså. Jeg la en og en side på, for det var jævlig stille der noen ganger. Av Vakker, tror jeg den heter. Ja, Vakker fagbok for skjønnhetsopplæring. Så jeg liksom leste meg opp på hele det her, det de brukte da på make-up-artist-skolen på den tida. Se her. Oi, naturlig make-up. Ok, får se hva de mener er naturlig make-up nå da. Det her er sånn 10 år siden. Minst, det er mer. Naturlig sminke. Start med å nappe brynene forsiktig, uten å overdrive. Legg en naturlig base. Og avslutt med en skimrende blank skygge på hele lokket. Fy faen, det her er gøy. Det var det. Make-up til fest. Hva har du gjort av med make-up til festen, tro? Oi, se her, ja. Her er det make-up til fest. Se på det resultatet! What the fuck? Altså, de vippene der, I would never... Til fest kan du legge en mer dekkende base.
men pass på at den ikke ser tung og maskeaktig ut. Legg en lys, gammelrosa, matt farge på lokket opp til brynet. Ton den godt ut mot kinnbenet. Altså, det her er en veldig... men vet du hva? Iconic. Fordi jeg brukte så jævlig lang tid på å skrive ut det her. Brud. Brud? Jeg brukte den her masse. Se her, ja. Gifter seg. Det her er selvfølgelig ting jeg kan kaste nå, men det, når jeg finner sånne gamle ting, herregud, så morsomt. Til og med teipa det der på utsiden. Jeg kjøpte en perm som var nesten lik farge. Hva skjer her? Wow! Brett! Det er sikkert Stuart, for jeg tror hun ringte meg i sted. Nei, Anniken! Oi! Hei, hei! Hva skjer? Jeg har trent, og så har jeg vært en tur på Herkles. Herkles? Der jeg tok jeg en banan også, for jeg trente jo, og så skal jeg vaske litt her hjemme, for det er litt rotet her også. Nå tror jeg ikke vi kan faktisk sammenligne, hvis du ser hvordan det er ut her nå. Ja, hvem vet? Nå la jeg akkurat ut den senga for salg, holdt jeg på å si. Ikke for salg, men for å hentes. Hva er det som svarte? Jeg vet ikke, jeg har ikke sjekket. Take it away, feeling too good to me. Chilling all day, all in your space is where I wanna be. Here in this room, what did you do? I just can't get enough. Too caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let me. Something in my brain holds you. I've been thinking of myself, asking for help. Mens jeg holder på her nå, så må jeg si det, altså, jeg tenker på så mange ting. For det første, en av tingene er sånn der, jeg merker så godt at jeg liksom har kommet til et sted i livet hvor jeg er sånn, I'm not trying to impress anybody. Altså, jeg bare prøver å leve mitt liv på en måte, og det er en veldig deilig og befriende følelse. Samtidig som det er litt skummelt også, fordi at jeg er jo, det er ikke det at jeg har prøvd å imponere noen før, men jeg tror at for min egen del så har det vært veldig viktig for meg å på en måte oppnå de tingene som jeg har lyst til, ikke sant? Altså når man driver sånn her og driver seg selv på en måte hver eneste dag, så må det jo være noe in the long run som er verdt å gjøre det for. Og tidligere så har jeg nok hatt mye mer sånn tydelige mål, altså sånn at jeg vet at jeg vil oppnå det her og det her, jeg vil ha liksom drømmehuset, jeg vil ha være lykkelig, jeg vil føle meg bra, jeg vil ha liksom min stil, finne min personlighet, ha leilighet i Oslo. Det er liksom så mange av de tingene der som jeg nå har rett og slett liksom checket av lista mi. Men jeg tror nå, når jeg på en måte har sett og bevist for meg selv at jeg faktisk kan gjøre alle de tingene, og jeg har gjort alle de tingene. Jeg tror det er det jeg kjenner, at jeg har nå begynt på det der min personlige reise. Det der å skaffe seg leiligheten i Oslo var noe som jeg synes var veldig, veldig skummelt. Men som jeg på en måte, nå har jeg gjort det, og det gjør jeg for min egen del. Også for jobb selvfølgelig, men det er også egentlig mest for min egen del. Jeg trenger å vokse liksom utenfor Skien. Jeg hater egentlig å være i Skien. Altså Skien for meg er sånn, jeg er kun venner og familie. Det er den eneste grunnen til at jeg er her. Jeg har ingen annen grunn til å være her enn det. Så Oslo-leiligheten var på en måte et valg jeg tok for meg selv. Kontoret er et valg jeg tar for meg selv. Jeg håper jo selvfølgelig at jeg kommer til å møte noen jeg også en eller annen gang, som jeg kan på en måte få den delen. For det kjenner jeg ofte på når jeg holder på med så mye som jeg gjør nå, så synes jeg det er synd å gjøre det alene. Jeg har egentlig aldri vært liksom drevet av å gi meg selv veldig mye lykke. Jeg har vært mest drevet av å gi de rundt meg lykke, enten om det er en partner jeg har, eller en kjæreste, eller om det er venner eller familie, eller jeg er en veldig people pleaser, og nå har jeg liksom tatt en del sånne valg for min del, og jeg tror det er veldig, veldig bra. Og jeg prøver å i bakhuet alltid ha sånn, ok, det her høres fett ut, jeg hører hva du sier, og jeg skal bidra til at du skal ha det så bra du har det. Men går det på kompromis med hva jeg vil, så må jeg ta det også inn i vurderingen. Og det er liksom en ny side av meg. Jeg tror det er derfor også man har liksom lagt YouTube litt sånn på siden, fordi at det er ikke alltid man har tid både til å leve livet, til å utvikle, til å fortsette, til å jobbe, til å oppdatere og til å sette ord på alt. For noe er bare en prosess, og noe er en reise. Og akkurat nå så føler jeg at, med tanke på huset da, som jeg skal bygge, jeg skal fortsatt bygge hus, bare så det jeg har sagt. Bare ikke akkurat nå. Tidene har ikke vært bra til å liksom bygge hus. Det huset her er så dyrt å bygge. Det er så stort. Det er veldig stort for en person, og akkurat nå som jeg trives godt med å være i Oslo, og prisene har liksom vært her oppe, så har jeg tenkt sånn, nei, jeg tar det i huset litt senere. Så det kommer til å skje, men det også var jo et prosjekt som er sånn, det er et sykt prosjekt, og det er et litt sånn, jeg har liksom ikke noe behov for å imponere noen, hvis du skjønner. Jeg tror kanskje jeg hadde det før, jeg tror jeg hadde en sånn underliggende greie på at ingen tok meg seriøst, alle tenkte at jeg drev med var piss, at jeg lever i min egen lille boble, og tror liksom at det her kan
kan bli noe. Og så har det liksom blitt det det har blitt, da. Og jeg tror fra at jeg liksom prøvde å bevise på at liksom, du, det jeg gjør er ikke noe kødd, altså jeg gjør det her fordi at jeg brenner for det, og bare watch me, på en måte. Fra det til på en måte sånn, der så du, ferdig. Nå går jeg videre i livet. Det er litt det jeg føler, det er derfor jeg føler at den prosessen her er veldig emosjonell. Det er super emosjonelt, jeg begynner nesten å grine igjen, jeg skjønner ingenting. Jeg er nesten litt sliten nå, klokka er ikke mye, og jeg har ikke fått gjort så mye da. Jeg har i hvert fall fått rota. Hvis dere ser her, fy faen. Men det her er jo en prosess, en sånn flytteprosess tar litt tid. Jeg snakket med mamma, Anniken har ringt, Stuart har ringt. Jeg skal faktisk en tur til Stuart nå i kveld, tenker jeg. Klokka har blitt 4. Jeg tror jeg skal avslutte her, ja, så kan jeg heller lage flere flyttevlogger, fordi at vi har hele oppe. Alt det her er bare rot som jeg skal bare måtte rydde i. Men oppe, we got a fucking job to do. Og klær. Åh, jeg gruer meg til klær. Det her var bare ytterjakker, liksom. Hvis dere synes flyttevlogger, og hvis dere har lyst til å være med på hele denne flytteprosessen, jeg vet jo nesten ikke hvordan det blir engang. Jeg skal på en måte selge et eller annet, men må ikke selge noen ting. Så jeg, uansett nå, så får jeg cleanet ut alt. Og hvis jeg ender opp med å selge, så vil jeg gjerne ha alle sammen med på prosessen. Jeg har også lagt ut den senga der inne. Hvis noen vil ha den, hent den gratis her. Vær så god. Jeg tror jeg ellers skal være litt med vennene mine i dag. Jeg får koblet hjernen min litt, for jeg er nesten helt utmattet av min egen emosjonelle greie som jeg burde komme meg ut av. Tusen takk for at dere så på. Vi snakkes veldig snart igjen. Ha det!